Det på vei til andre etappe av Arctic Race på Setermoen, og jeg gleder meg noe hemmingsløst. Og her på Arctic Camp skal jeg treffe Sindre Johansen, han som vant bobil for en uke. Og på grunn av en uventet Paris-tur kom Sindre sent i gang. Han har med seg sin gode venn Patrick på turen. Ja, Sindre. Hvordan har dette vært da? Det har vært spennende. Ja. Jeg synes det har vært behagelig. Selv om det har vært mye, selv om jeg mente mentalt sliten. Du, Patrick, mentalt sliten? Ja. Ja, i kroppen da. Ja. Fysisk også, for å si sånn. Ja. Det er 20 timer i strekk på... På to sjåfører? Ja. Ja, ikke sant? Det er ganske... Det er overkant mye, vil jeg si. Ja, ikke sant? Ja. Men det verste var kanskje når vi tok ferja over klokka 1:30 på natta. Ja. Og så fortsette siste etappe på 3 timer etter det. Åh! Det var litt hardt. Ligger, ja, ikke sant? Akkurat. Ligger å døse på ferja der, og så da, skal du opp igjen. Da var det jo bra at bilen var så behagelig å kjøre, da. Det er sant. Ja. Det hjalp det. Nei, så det har vært en bra premie. Ja, jeg vet det positivt. Ja. Og dere er glad i sykling, gutter? Ja. Ja, det vil jeg si. Ja, riktig. Jeg pleier å si at sommeren min blir åpnet, starter jo. Ja. Første etappen av Tour de France. Ja, akkurat. Og sommeren er over, siste etappen. Ja, riktig. Ja, de 3 ukene der, så er jeg veldig lite sosial og ser mye på TV. Ja, akkurat. For å si det sånn. Ja. Og nå er det bare noen timer igjen til innspurten her i Setermoen. Ja. Det gleder jeg meg til. Det skal vi sitte sammen med dere på VIP-tribunen, har jeg hørt. Ja. Ja. Håper det blir like bra som i går. Ja. I går var det jo helt sinnssykt. Ja, var det? Ja. Ja. Jeg har noen filmer der fra... Ja. Det bråker mye. Ja. Ja. Harstadringer er gjerne folk. Vi får se om Bardufoss folk... Nei, Bardugerninger er gjerne. Ja, vi får håpe dem innfrir da. Ja, men da ses vi på tribunen etterpå. Det gjør vi. Ja. Det er flere som er klare for rittet. Jeg får blant annet en prat med Christian Påske rett før Arctic Race starter i dag. Ja, det er vakkert. Vi har kjørt det meste av løpet både i går. Det husker jeg faktisk. Det var i går. Og det er altså 5 stigninger vi skal gjennom i dag. Vi skal opp i nesten 500 meter. Sist jeg intervjuet Christian, så var det i forbindelse med Falun VM. Hvor han bodde i en bobil utlånt av Sørlandets Karavansenter gjennom hele arrangementet. Og han storkoste seg i bobilen i 12 dager. Store skjermen som vi venter spent på hvordan det her Jorunn og barna. Utvikle seg. Ingrid og Maja. Og da er vi klare for andre etappe av Arctic Race sammen med tusenvis av setemoinger og andre som har kommet. Den eneste ulempen er at franskmennene sier at det er ulovlig å filme innspurten på racen, så da gjør jeg ikke det. Sette farka! Må du fann som kjører! Forka frem og kjører! Kommer gode for hans! Nei! Hvordan gikk det? Det gikk dårlig! Ble ikke en noe? Nei! Hvem ble det? Det var vel han som tok mye ungdomstrøya går, tror jeg. Han Irin. Ok da? Sam Bennett. Ja, Sam Bennett. Ok. Ja, ja. Mer lykke neste gang! Og etter at de siste rytterne har kommet til mål, så rusler vi bort til feltet på Arctic Camp. Og så kommer jeg til Narvik. Og her er det folkeliv. Stappfulle uterestauranger og kaféer og konserter på scenen og TV2 på storskjerm, og jeg går over brua for å få med meg innspurten. Og fra min plass i pressesonen så ser jeg at rittet snart er over, bare en liten byrunde igjen, og da løper jeg raskt bakover for å være der hvor sykkelrytterne kommer inn. Og bare på noen sekunder, alt over. Og denne mannen, Rein Taramir fra Estland, stakk av med samlagseieren. Og Edvald, han ble nummer 10. Og jeg overlater til NRK å ta intervjuet. Din første Arctic Race? Ja, han har kjempet i... Vi startet med på en bygge andreplass, og ellers har vi vært med i sammenheng. Røy kakker på slutten, og så har vi vært med en fint løp.
Og da har jeg vært i Glaze over for denne gangen. Det eneste jeg savnet det var Sinder og Patrick. Sykkelentusiastene som vant bobilturen hit. Og nå vet jeg at de på vei hjem. Her i Narvik fortsetter den fantastiske festen i et utrolig sjeldent fint sommervær, mens jeg reiser sydover.